På denne filmen starter med en Saab 4-5B, som er fra tidlig 50-tall. Maskinen har stått i ro siden 90-tallet, og har de siste årene også stått utendørs. De siste månedene har Tore Røyrvik overhalet smøreapparatet, og gitt nye spiss, overhalet kjølevannspumpen, åpnet motoren, smørt og tømt den for vatten. Den 19. mai 2021 tok vi første oppstart. Nei, jeg senker meg litt over.